skjer, Adrian. Det snør inn. Det gjør det. Har du ikke fått på taket på bua? Jo, jeg tok det da i går. Men tok, du har ikke glemt å... Ja, du har ikke satt på den... Det er den... Linje 5, tror jeg du skal fra det. Var det greit nå? Det var greit. Det var svart-hvit, mine 5. Vent da. Der er det for meg. Nei, nå er det... Okay, ja, ok, ja, greit. Det er greit, det er bra. Nå er det dagen før dagen. Det er dagen før dagen. Ja, nå er det, når vi er ferdige her nå, så er det bedre grevinne og hovmesteren på TV-en, og vi skal pynte treet sammen etterpå. Legg på ned pakken, ja, når man skal sotte ut lutfesken, så lukter det, skal brede seg i huset også. Ja, og jeg har begynt å logge pinnekjøttet mitt i bløtt, og... Nå er det... Ja, nå er vi så nærme. Jeg lurer meg for å sove i natt. Jeg tror ikke jeg gjør det. Det er bare du ikke gjør det. Hva er det som skjer i dag da? Ja, i dag. For 2 dager siden, da kjekket vi litt på Zelda, som da er en juletradisjon jeg har, som egentlig ikke har noe med jul å gjøre. Og da var det Ocarina of Time vi så på, som var både det første spillet jeg fikk til jul av mine foreldre, og det var det første Zelda-spillet jeg nytte i jula. Den gangen her, så skal vi se litt på Zelda-spillet og kose meg med jula i nyere tid. Yes. Så bak luke 23, lille julaften. Nå er det, det skjer! Det skjer. Kanskje du får et nytt Zelda-spill i morgen? Kanskje. En får bare håp. Bak luke 23, Zelda del 2. I jula så vet vi at dagen kan bli lang. Vi sitter her i stua og føler en trang. En trang til noe som får tida til å gå. Og her er det tydelig at Nintendo vet råd. For Zelda spilte jeg i jula hjem til mor. Jeg satt der og spilte, og sa ikke et ord. På sofaen med DS, det var ikke noe kvil. The Phantom Hourglass skulle rundes, det fantes ikke tvil. Fra Wind Waker plukker spillet umiddelbart opp. En skibbrunnen Link går på uten stopp. På spøkelseskip er prinsesse Zelda blitt til stein. Med seilbåt og kart må Link finne veien. Et timeglass må fylles gradvis med sand. Jo mer du har, jo mer går det an. Å komme seg lenger i et sentralt slott, som du jevnlig må besøke, er ikke det flott? Med repetiv sniking, gåta og slit, kunstig forlenging er langt ifra fint. Resten av slotta, slossing og seiling, er derimot tegn på at Nintendo har peiling. Du seiler fra øy til øy for å nå neste tempel, og de fleste av dem er et godt eksempel på at alt er av god kvalitet som før. Du vet aldri hva som gjemmer seg bak neste dør. Med stylus som eneste grensesnitt føles kontrolleren langt ifra dritt. Du tegner rute på sjøkart på skjerm i en fei, og så fær båten smidig i vei. I Windwalker var alltid vindretning viktig. Med å kutte ut det føles alt veldig riktig. Link versker også alltid lydig og snill. Med trykk på skjermen så går han dit du vil. Bellum er monsteret som står bak alt vondt. For å slå han må Link reise litt rundt. 3 metaller må til for å lage legendarisk sverd, som helten må ha for å fullføre sin ferd. På bunnen av havet blir Bellum beseiret. Og med Zelda tilbake vil seieren bli feiret. Mannskapet påstår at alt var en drøm, men siden Link har timeglass enda, er det bare å glemme. The Phantom Hourglass er ikke best, men langt ifra dårlig, og Zelda er noe jeg gjerne spiller årlig. Jeg husker i hvert fall dette spillet godt, for det gjorde jeg romjul i min ungdom flott.